folk som har sånne sminkevideoer, vet du, har jo millioner av følgere. Ja, ja. Så det hvordan SheDigs sminker seg, da. Det burde jo bli en milliardvideo. Snart fornyes, efter 20 år. Vi må pusse ruta en da. Kan jeg det på? Ja. Fort gjort det da. Et vindu så her oppe. Nei, et par ned da. Folk på YouTube de er, som sminker seg, de har bare millioner av følgere. Se hvordan jeg legger på foundation, og se hvordan jeg legger på mascara. Og... SheDigs har bare gammel sminke. Ja, ja, vi har sånn 20 år pluss. Fornøyd? Da vil se, jeg skal bare logge meg ut fra fjellet. Sjekk at alt som det skal. Alt som det skal, kan du slå det av. Sånn. Lighter. Yes. Jeg smulte, skal du være med i drivhus I dag, eller? Har du lyst til det? Har du lyst til å være med I drivhus? Kom nå. Kanskje jeg skal ha en sånn... Den veldig sånn... Den jo veldig sånn, da. Den fin, den, da. Ja, men... Det sånn fin... Nå den ikke så fin. Se nå. Jeg vil bare gå sånn, da. Nei, jo bare gå og holde magen din. Den var litt trang, altså. Jeg kunne, den egentlig litt trang for meg. Hvilken størrelse det, for da må jeg sørge for at du får størrelsen ikke. Større neste gang. Jeg ser jo nesten ikke, vet du, men jeg tror det en medium. Jeg kan ikke ha så trang på YouTube, ass. Det kan jeg ikke. Men jeg kan ha den på utsida. Fire koteletter til SheDigs. Og to pølser av maisen var hjemme. Gamle Masta. Ja. Der også en sånn. Har vi I hvert fall mat I bålet. Sånn kan det gå.
Vi skal ta den. Tiden nærmer seg forbi. Deres dager tomme. Det är ju cocktailbar.